Driv tryggt presenteres av Tryggar.no i samarbeid med Tine Mjølk og Tortura slakterier. Nei, se der! Dere dykker opp. I dag skal jeg ta for meg et veldig spesielt ærend. Siden sist så har jeg sagt opp tankbiler. Ja, dere hører rett. Jeg har skaffet meg en spesialavtale med Tine Meieriet om at hvis jeg leverer mjelka helt selv, så får jeg 2 øre mer for literen. Og det synes det var jævla lukrativt, så jeg slo noe til, jeg. Så i dag skal jeg ut på tur med mjelka. Men du kan skjønne at jeg har ikke noen farkost. Nei, bevares, jeg skal nå godt i fots. For det er måte på å bruke bensin og slikt hendelse for å få mjelka fram med. Så nå skal jeg ut og få meg noe frisk luft. Det blir jævla bra fortjeneste. Jeg råder dere til å gjøre det samme. Så det... Hva i det svarteste helvete er det som skjedd? Jeg trakka på et kvart, jeg banja på det. Men hva? Et bananskall. Kalla uforsvarlig jævle heve fra seg etter falsmakta. Jeg skal kjølhale og... jeg vært så forbanna. Det er dager slik som disse, at jeg får bare lyst til å gi opp og være gardbruker i det store og hele. Alle lite mjelka renner langs med vega. Jeg tror dette her er kroken på døra for meg. Jeg orker ikke mer. Dette var den store knekken. Adjø. Adjø.